Velkommen til forum i dag. Med meg i studio så har jeg en ung mann som heter Leonardo Venås. Velkommen skal du være. Ja, tusen takk. Du er nordmann, så du oppvokst i USA, og så har du studert i Irland. Mm-hmm. Hvorfor en så omflakkende oppvekst? Har det sammenheng med Leonardo-navnet? Ja, det er jo litt... Så faren min er jo norsk, da. Han er kommet fra Romsdalen, og så er mora mi fra Brasil. Så det er litt blandings... Og så er det jo litt tilfeldigheter, da. Så vi bodde jo litt... Vokste opp litt i USA, men også litt i Brasil, litt i Spania... Litt forskjellige plasser, faktisk. Ok, så du kan flere språk, du? Ja, jeg kan det. Så måtte jo få noe ut av å bli dregt rundt hele verden, ikke sant? Ja. Neida, men det var jo litt... Ja, startet i Brasil, og så var det litt for mye vold, ikke sant, når vi vokste opp, og faren min ble jo ranet på jobb med gevær, ikke sant, til hodet, og da var mora mi sånn, ok, vi flyttet til Norge. Da måtte vi innom USA en liten tur for jobben til faren, og så kom vi til Norge, ikke sant? Så mora mi som har bodd i tropisk land med frukt og varm klima hele livet sitt, kom til, da var det Trondheim da. Da er jo mørkt og kaldt halvparten av året. Det taklet ikke hun så godt da. Nei, så da bestemte vi oss å dra videre til Spania, og det er der de fortsatt har hus da. Så det er der de trivdes best. De bor i Spania, foreldrene dine bor i Spania. Ja. Men du har altså... Vår i Norge, og hva jobber du med for tiden? Akkurat nå jobber jeg som dørseller for Verisure, alarmselskap. Så det er jo litt annerledes enn det jeg har... Ja, hva var faren din jobber som? Han jobber i et selskap som driver med... før så jobbet han for en som heter Assa Abloy, nå er det Dormakaba, men det er sånne selskap som driver med dørlås for hotell, sånn safeboxer og litt sånne forskjellige ting. Ja, men da er du jo sikkerhet du også jobber med, så det er ikke så langt ifra, men... Ja, faktisk ikke. Og du, vet du, jeg kan underskrive på at du er en veldig god selger, for du overbeviste meg, og jeg venter nå både på innbruddssikring og apper, så skal vi tjene det meste. Ja, nei, men det er jo god tilbakemelding på. Ja, sånn er det. Liker du jobben med å kunne snakke med folk? Absolutt, det gjør jeg. Det er jo det favorittdelen min med den jobben jeg har. Da. Ja. Det er jo, ikke sant, du møter jo alle slags mulige mennesker når du holder på med en dørsag. Det er ikke alltid folk er så glad for å få besøk. Men, blir du avvist ofte? Nei, ikke så ofte nå lenger, men det handler jo også litt om hvordan du presenterer deg selv. Da. Det gjør det. Ja. Men det er jo selvfølgelig alltid noen som... Både ikke har tid eller har ekstremt negative syn om dørseller. Så det er jo av og til det skjer at folk er sinte bare før du sier hei en gang. Ok, da er det ikke noe kjekt. Men hvor lenge har du holdt på med dette, sa du? Litt over et år. Litt over et år, ja. Men du er faktisk utdannet lege. Stemmer. Men får ikke praktisere i Norge. Fortell, er du ferdig utdannet lege? Stemmer. Så jeg studerte i Dublin, heter The Royal College of Surgeons in Ireland. Det høres veldig fancy ut. Og det er jo for så vidt veldig respektert. Det er den mest respekterte skolen i Irland. Og har masse program til både USA, Kanada, ikke sant, Australia. De har en veldig god samarbeid der. Så der studerte jeg, ferdig utdannet, kom tilbake til Norge. Sendte søknad på en jobb. Eller flere jobber da, så fikk jeg intervju på en jobb som var for turnusventere, og også til legestudenter med lisens. Ja. Og da fikk jeg jobben, og de sendte en forespørsel om hastegodkjenning til helsedirektoratet, så de kunne komme meg i jobb. For de ønsket deg i jobben? Ja, og de ville ha meg så fort som mulig, ikke sant? Ja, hvor henne var dette da? Det var her i Bergen. Ja. Det var et sånn, senter for de som sliter med stoffmisbruk da. Akkurat. Så sa jeg ja til jobben, og så sendte vi den søknaden for å få det hastegodkjent, og så fikk jeg tilbakemelding fra helsedirektoratet at jeg ikke er godkjent for å få lisens. Så tok jeg videre saken hele veien opp på helsedirektoratet og fikk da beskjed at det er egentlig ingen begrunnelse, det er bare kun det at din utdanning tilfeldigvis, hun fortalte meg, hun sa rett og slett du er uheldig, din utdanning er en av de få i Europa som ikke godkjennes. Ja, men kunne ikke de gjort noe med deg da? De sitter i helsedirektoratet, da kunne de jo sagt at fra nå av godkjenner vi de som har gått på legeutdannelsen sin i Dublin. Det hadde vært veldig fint. Og der skjer det ikke. Nei, så jeg spurte da, ikke sant? Jeg spurte, kan jeg ta eksamen? Kan jeg ta noe ekstra kurs? Er det noe jeg kan gjøre for å få det her gjort? Nei, du må utlandet først. Og så må du jobbe der for å få denne godkjenningen for å komme tilbake.
Men igjen, det gir jo ingen mening i og med at det var det jeg skrev også. Ikke sant? Dette er en jobb som til og med legestudenter som ikke er ferdig kan ta. Og de som venter på turnus, så du trenger ikke å være spesialist. Ikke sant? Og så har Nei, for dette, du, det som du hadde vært naturlig, det var at du gikk i turnustjeneste i Norge. Absolutt, det er jo det jeg hadde lyst til. Ikke sant? Men det, der er jo også mangel på plasser, ikke sant? Så det er jo veldig få leger. Det er jo til og med i Norge så det er flere studieplasser enn turnusplasser. Og så i tillegg folk som kommer fra utlandet, så det er jo ikke alle som får turnus da, med en gang. Nei. Nei. Så det er jo en annen prosess i seg selv som er en kamp da. Ja. Ja. Men ja, det var jo rett og slett det der, og ikke sant, superfrustrerende, spesielt i og med at klassekameratene mine jobber, ikke sant, de gikk jo direkte på jobb i USA, Kanada, Australia, England, litt overalt. Men Norge, der var det ikke godkjent, så... Sånn nå har jo ikke du så store vanskeligheter, for du kan jobbe i Spania på spansk, og du kan jobbe i England, Amerika, overalt på engelsk. Ja. Og det kan jo de fleste unge i dag, da, men, men ikke i Norge. Nei, du, den der utdannelsen i Irland, er den mange selv? Nei, som sagt, godkjent i fleste plasser i verden. Mest respekterte i Irland. Og ikke sant, det er jo en av grunnene jeg hadde jo mulighet til å dra til forskjellige skoler i Østeuropa. Jeg skal ikke si noe dårlig om de utdanningene der, men den utdanningen i Irland er jo rangert mye høyere enn de fleste. Så dette, om de utdanner seg til lege i Pol eller i alle disse der lande, så er de ikke rangert så høyt, så moderne, så frem på... vitenskapelig som Nei, de fleste er ikke det. De fleste er ikke det. Og, men der er det jo godkjent, ikke sant? Så det er litt sånn, igjen, tilfeldigheter som ikke alltid gir mening, da. Ja, men tilfeldigheter, det er jo også et byråkrati som er veldig rigid i tilfellet. Mm. Fordi at når de får, altså en ting er hvis det ikke er aktuelt, men når de får en student fra Irland, så burde de jo snu seg rundt når de oppdager at det ikke er godkjent. Mhm. Ja, det hadde vært det, ikke sant? Men ja, igjen, det er derfor det er superfrustrerende når du spør for begrunnelser, da. Ja. Så ingen begrunnelser. Ingen begrunnelser? Nei. Oi, byråkratis heter det. Mm-hmm. Ja, det er en sykdom. Ja. Skulle ha vært en behandling for det. Visste du på forhånd noe om dette, at dette kunne skje? Nei, så det er jo, jeg kjenner faktisk noen leger som gikk på samme skole som jeg gikk som jobber i Norge. Ja. Og da fant jeg jo ut senere at det var en sånn utvekslingsprogram mellom Norge og Irland, men det ble ferdig ca. 10 år siden. Så det brukte å være masse norske legestudenter. Så de har til og med tidligere godkjent leger fra dette universitetet? Absolutt. Og fra dette landet? Ja. Og så var det slutt, og så gjør ikke man det lenger? Ja, så det... Ja, det du, når du blir lege, så vil du jo oppdage byråkratiet på andre områder. At ting som ikke gir mening, ja, likevel er en regel. Ja. Kommer du til å være veldig kjempende i forhold til å eliminere slikt? Ja, det er absolutt noe jeg aldri har vært så veldig glad i. Men ikke sant, etter du får oppleve så mye så nært selv, så blir du ekstra motivert og... Ja, gå litt imot det der da, fordi det er jo så mye unødvendig, ikke bare når det gjelder det her, ikke sant, med utdanning og komme tilbake på jobb, men også behandlinger til pasienter som trenger, ikke sant? Det kjenner jo mange som må dra til utlandet fordi det systemet, helsesystemet i Norge er, som du sa, ganske rigid. Ja. Og da er det jo en liten sånn kultur der man må, ikke sant, gjøre alt innenfor landet, i stedet for å godkjenne forskning som har kommet fra utlandet. Ja. Så det virker som prosessen tar litt lengre tid i Norge, og da er det jo mange behandlinger som ikke er mulig å gjøre i Norge, så det er mange pasienter som drar til utlandet for å få bedre behandling. Da. Ja. Og det er jo sikkert, det henger mye igjen i sånne prosesser. Og det skulle jo være veldig rart, for vi er jo verdens rikeste land, faktisk verdens rikeste land. Og man har jo fagfolk på alle felt som skulle kunne ta tak i dette og forenkle. Mm. Men det skjer altså ikke i tilstrekkelig grad. Nei, nei det virker ikke sånn da. Igjen, nå har jeg ikke fått jobbe i Norge, så har jeg ikke den største, lengste erfaringen. Men i hvert fall fra det jeg har sett fra venner som jobber, og også familiemedlemmer som har hatt mye kontakt med helsevesenet, så
det en del sånne, ja, spesielt sånne administrative, byråkratiske problemer der man må kjempe en kamp for å få den behandlingen man trenger da. Ja. Du villig til å ta eksamener og vise at du duger, men det nytter ikke. Ja, var det da du svarte på i sted forresten? Ja, jeg spurte. Ja. Nå husker jeg ikke navnet hennes, da, men ja. Hun som var leder i helsedirektoratet, som jeg pratet med både på telefon og e-post, spurte jo selvfølgelig om jeg kunne ta en eksamen, fordi det jo mange andre land der det helt normalt å ta en eksamen for å vise at du kan det du skal kunne, ikke sant? Ja, ja, og til å være forsiktig og ikke godkjenne hva som helst, ja, det jeg jo enig i. Ja, ja, ja. Så det spurte jeg, men igjen, ingen muligheter for det her. Det var også skuffende. Veldig skuffende, selvfølgelig. Men du, er det ikke egentlig legemangel i Norge? Jeg hadde et intervju med Trond Tystad, som er en politiker, Bergens politiker, og han hadde et nytt parti som heter Bergenslisten. Nå skal ikke jeg reklamere for mye for da akkurat, men det var mye fornuftig, og en av de tingene var at de skulle ta tak i fastlegeordningen, for den holder på å bryte helt sammen, sier de. Og da skulle jo være svaret på alt for noen år siden. Den her legemangel, hvordan ser du på at du selv blir avvist når det er faktisk legemangel, eller vet du noe om det? Ja, det står jo overalt, både i media og når jeg snakker med dem i helsedirektoratet eller spesialistordningen. De har jo lyst på leger, men det er jo da det blir ekstra ironisk at du er ferdigutdannet, du er villig til å ta eksamen, du er villig til å gjøre det som er mulig, men så er mulighetene, nei, du må dra til utlandet og så heller komme tilbake senere. Så jeg ble jo frustrert, hvis ikke rett og slett sint, når jeg fant ut av det, ikke sant? Men ikke sant, hva kan du gjøre? Du kan ikke tvinge deg selv frem. Hun snakker jo om at jeg skal, ikke sant, lage en rettsak, sånn at helsedirektoratet og lånekassen snakker sammen. Hvem har snakket? Hun jeg pratet med fra helsedirektoratet, sa at kanskje det er veien frem, da, sånn at fremtidige studenter får den opplysningen. Da. Ja. Men det er selvfølgelig superfrustrerende, og så er det jo, du kunne ha tenkt, hvis det er et så stort problem, at vi kunne ha gjort noe litt mer helhetlig, sånn, noe der vi kan løse det problemet på en enklere vis enn å sende folk til utlandet. Ja, det er jo helt sikkert. Du, jeg er, som pårørende så opplever jo jeg også, for det er også en del av dette, så jeg opplever at jeg møter leger og sykepleier som ikke kan norsk. Det er et problem når folk er eldre, når de hører dårlig, og når de ikke kan de andre språkene, men også bare når de er veldig syke, så er det å kommunisere på et fremmed språk, selv om de kan det, ikke så lett. Men du kommuniserer på romsdal, ikke? Ja, det er litt sånn rar blandingsdialekt, men ja, litt sånn romsdaling-trønder. Har du vært igjennom frustrasjonen på alle disse områdene, at du snakker norsk, det er ikke alle leger, du har en utdannelse på et renommert universitet, det har ikke alle leger, men noen blir godkjent og du blir avvist. Altså, føles det veldig målboaktig ut? Ja, det er en god måte å beskrive det på, det er absolutt. Så det er, Det som blir resultatet, ikke sant? Det blir så mye frustrasjon som bygger seg opp at man begynner å vurdere å dra til utlandet og bare jobbe i utlandet. For det er neste spørsmål. Hva gjør du nå, og hvorfor i all verden jobber du som dørselger? Jeg synes jo det var greit, jeg fikk et veldig godt produkt. Ja. Men hva gjør du nå? Skal du dra til USA? Skal du dra til Spania? Skal du dra til England? Hva gjør du? Nei, så nå driver jeg på å ta noen eksamener for USA, og så driver jeg på å se litt på både Irland og Spania i tillegg, og vurdere til og med litt Australia. Okay. Så ser jeg jo igjen på muligheter. Eneste, for selv om jeg kan spansk, så foretrekker jeg egentlig å jobbe på engelsk. Ja. Og det er jo fordi jeg tok studiet på engelsk. Så det hadde nok gått bra, men da er det jo en liten sånn tilvenningsprosess, spesielt med sånn, noen medisinske, ikke sant, sånn, terminologien kan variere litt fra språk til språk, så det blir litt ekstra jobb på starten. Ja. Men det jeg gjør nå da, så dørselger var jo rett og slett
måtte få litt inntekt, og da tenkte jeg, så får ikke jobbe som lege, så får han bare prøve noe nytt, og for så vidt har jeg likt det veldig godt, og det jo en kjempetrivelig jobb, og man jo ser mange, mange fine hus og mange fine områder i Bergen. Får du komme inn alle plasser sånn som hos meg? Nei, ikke alltid, ikke alltid. Ja, du var jo veldig, veldig hyggelig da. Men ja, jeg får jo sett, jeg får komme inn og fått litt kaffe av og til, og litt god prat, og jeg får lært litt om andre folk sine yrker, og hvordan andre folk gjør ting, ikke sant? Så det jo en veldig hyggelig jobb, men det jo ikke noe jeg har lyst til å gjøre på lang sikt da. Det det ikke. Så jeg har jo litt, jeg føler jeg har en karriere, en annen retning da. Det har ja, og hva planlegger du hvis du reiser til USA da? Nej, då är det ju mest sannolikt fastläge specialistutbildning då igen går tillbaka till det att det fastläge många i Norge så är det ju mest sannolikt det jag har lust att specialisera mig. Ja. Och då är det ju där är det ju också en styrka att kunna spanska ju med att hela södra delen av USA är ju väldigt mycket spansktalande, ikke sant? Så jag tror jag vill vara väldigt konkurrensdyktig och ja, jag har bott i USA ganska länge också så det tror jag inte blir något problem. Jag bara att göra de examinerna så har jag redan gjort två. Så mangler bara en. Och så är det att söka. Så egentligen ska vi konkludera med att du förlater Norge. Vi hade bruk för dig. Du förlater Norge. Yep. Och du drar och blir specialist i ett annat land. Mm-hmm. Kommer du någonsin tillbaka till vårt land? Det er ikke sikkert. Jeg kommer nok tilbake, i hvert fall på ferie, for å jobbe. Det er jo spørsmål, ikke sant? Det er jo, for så vidt, Norge er jo en god mulighet for leger, men ja, igjen. Du har større betaling i USA. Det er sant, det er sant. Så det er jo selvfølgelig en ting som virker, som vil holde med der, da, ikke sant? Man... Så ja, och så ikke sant, er det så vanskelig å komme tilbake, og det blir ekstra, ikke sant, skal du jobbe ekstra hardt for å få mindre betalt, så er det jo naturlig. Jeg vet jo, i Irland så var det et stort problem med mange irske, det var samme problem som du snakket om, ikke sant, med, med litt eldre mennesker som ikke forstår andre dialekter eller andre språk så godt. Der var mange irske leger som dro til utlandet, og så var det veldig mange utenlandske leger som kom til Irland, og da er det samme kommunikasjonsproblem som skjer. Så det er jo litt synd, men det er jo sånn dessverre det blir med situasjonen i dag da. Jeg vil bare på den vegne av det norske samfunnet invitere deg til å komme tilbake igjen til Norge, for vi trenger folk som snakker norsk, som er gode leger, og vi får en eldre bølge, så vi trenger fastleger. Mm-hmm. Så velkommen tilbake til Norge, selv om du måtte dra, det var synd. Og til deg som er politikere, så vil jeg bare si at altså, nå, målbotiden, burde være over. Du, takk for at du kom til forum i dag, og du som ser på, hvis du ikke har Norge i dag, jeg tror at vi kommer til å også skrive av det som Leonardo nå fortalte oss, for å belyse at det er masse regler i Norge som overhovedet ikke er bærekraftige. Så hvis du ikke har Norge i dag, så kan du få et gratis abonnement. Det er 5 uker gratis, og du bare ringer 55 92 29 00, og så blir du abonnent, og så blir du glad hver fredag, for vi taler der andre tider. Takk for at du så på forum i dag, og igjen, takk for at du kom her. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var veldig hyggelig. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Velkommen til Speakers Corner, forum i dag. I dag har jeg bare lyst til å stille spørsmålet. Hvorfor trenger vi en kristen ukeavis som Norge i dag? Og da skal jeg gi deg noen gode grunner for det. Vi må ha nye kristne medier, og vi må ha mange flere kristne medier i vårt samfunn, dersom vi skal kunne stå opp imot avkristningen. Og vi trenger spesielt Norge i dag i denne kampen, fordi at det skal være en avis som taler der andre tider. Vi må si det som andre kanskje føler de må være forsiktige med å si, så må vi si de tingene som skal sies om konverteringsterapi,
som det for øvrig bare staten som driver. Du har ikke noe konverteringsterapi i noen medisinsk eller annen tvangsmessig forstand, fordi du gir noen en klapp på skulderen og ber en bønn for dem som de har bedt deg om å be. Det ikke noe konverteringsterapi. Det når du griper inn med kirurgiske inngrep og medisiner og sterke midler og endrer kjønn fra en hann til en hund, eller fra en hund til en hann. Så den loven som nå på trappene, det må vi si, det en totalt unødvendig lov. For det en lov mot noe som ikke finnes. Og den kan bli misbrukt til noe som ikke må skje, så advokatforeningen nå advarer mot. Nemlig at du tar bort religionsfrihet og personlig frihet, så en ikke kan søke bønn. Et voksent menneske kan ikke søke bønn og sjelesorg hos en pastor. Eller enda verre, en som har en annen agenda, som vil oute denne menigheten, eller denne pastoren, later som om man går til en pastor og spør, jeg er homofil, kan du be en bønn for meg? Og så ber pastoren en liten bønn for han om det han sa han ønsket å bli bedt for, og så går han rett og anmelder han, og så skal han få noen år i fengsel. Det kommer til å skje, for sånn er denne scenen nå. Der kjøres tøffe virkemidler mot kristne, og mot kristne menigheter, og noen må tørre å si det. Derfor har vi Norge i dag. Denne avisen her sier «Bønn for alle, bønn for livet», står sammen med oss i oktoberaksjonen. Og jeg må bare få lese litt herifra. Vi er sammen i bønn for alle i oktober, da ber vi også for livet, for det ufødte barns livsrett. Vi må ikke slutte å be for det. Om alle glemmer ja til livet, så må det være en avis og heise den fanen, for det den grunnleggende menneskerett, det retten til å leve, retten til å bli født. Hvis ikke du har den menneskerettigheten, så hjelper det ikke med organisasjonsfrihet, så du kan melde deg inn i LO. Du får nemlig ingen sjanse til å melde deg inn i LO. Ikke med religionsfrihet heller, ikke talefrihet. Først må du ha retten til å bli født. Barn i mors liv er som jaget vilt, derfor ber vi nå hver dag i oktober for barn i mors liv. Verdens helseorganisasjon har nylig anbefalt at abort skal være legalt frem til fødselsøyeblikket. Det er svik. Det er derfra WHO. Det er svik mot de minste barna. Da er det veldig oppmuntrende det som skjer nå, at de kristne reiser seg for ja til livet. Det er bønn over hele Europa og i Amerika. Ber for livet. Les rapporten her i Norge i dag. Vi kommer med stadig nye om aksjonen som heter 40 Days for Life, 40 dager for livet. Og i bønn for alle er vi med som før. Det er 10 år siden aksjonen startet på Visjon Norge og i Norge i dag. Ellers kan du lese om Kate Kristoffersen som har gått 22 år på gaten i Kristiansand med Jesus. Du kan lese om Alf Magnus som sier at menn må ta ansvar og stå opp for sannheten. Du kan lese Eivind Lindtjørn som ønsker å se hjertet bli forvandlet. Du kan lese Lindis Overås tok abort som 19-åring. I dag oppfordrer hun alle gravide om å søke hjelp, ikke abort. Og jeg personlig føler at det å være med og be for alle en måned i oktober, og det er mange bønneaksjoner, og bønn for alle, det har vi hatt sammen med Visjon Norge i alle år, og så har vi en høsttakkefest der vi samler oss for å takke fordi vi har fått være med og be for land og folk. Selv sagt, det er ikke noe som erstatter at vi ber hver dag resten av året, men det er noe som skjerper vårt fokus på bønn en måned av året, og på spesielle bønnetemaer som vi kan stå sammen om. Og når det gjelder disse 40 Days for Life, så har de funnet en annen måte i ja til livet-kampen. De står bare stille og fredelig og ber utenfor abortklinikker i Amerika. Og det skjedde da etter de hadde opplevd kjærlighet og vennlighet på denne abortklinikken. Folk som var ganske aggressive på det de holdt på med, så går en av de fremste lederne i Planned Parenthood i Amerika bort og blir frelst. Og nå en talsmann. Hun kommer også til Norge for å snakke om ja til livet, enda hun arbeidet i abortsystemet. Så det nytter å be, og det har resultater. Og jeg kjører rundt i bilen, og så sier jeg ånd fra himmelen over denne gaten, og fire, vekkelsesild over dette landet. Og det er herlig å få lov å være med på det. Kom og vær med du også. Og mangler du avisen, så ring 55 92 29 00, og du får 5 uker gratis. Gud velsigne deg.